skummelt. Det er godt til å være her igjen. Det er sånn... jeg kjenner ikke litt på å prate, men jeg går meg til. Absolutt. Gud er veldig sterk om dagen. Jeg vet ikke om du merker det, men det er sånn... Jeg får rapporter fra folk som opplever at... Gud er som meg. At akkurat som på en måte han er kommet enda nærmere, da. At de hører han på en annen måte, at de hører han tydeligere, og de merker tydeligere at han er mer, han insisterer på å ta plass i hverdagen. Og det er veldig, godt å få sånne rapporter av at Gud på en måte trenger seg på. Og vi trenger at han trenger seg på, fordi vi er ikke alltid like flinke til å trenge oss på. Og for deg som ikke fikk med deg Kåre, så jeg kommer fra øst og vest og fra Kanada, det er jo fordi jeg har vært i Kanada, da det er som det er litt sånn intern, da. Jeg har vært en tur i Kanada, det er vel fjerde gangen jeg er der. Og hvorfor jeg reiser? Jo, fordi at det er godt å bli tatt til sist. Å være sammen med Gud, ikke ha noen oppgaver, det er viktig å være, på, i en setting hvor man har muligheten til å bare lytte og være, og kanskje også bli betjent, og ikke være den som alltid betjener. Og jeg har vært på sterke møter der borte, hvis ikke du vet hvor det er en, så er det noe som heter Catch the Fire i Toronto. De har stått i vekkelse i 24 år, eller 25 års jubileum neste år. De har hatt vekkelse siden 93, og vi var der også på vanlig søndagsmøte, og det var stappfullt på søndagsmøtet. Det er ikke sånn at det har vært en vekkelse en gang da, og så sitter det igjen 15-20 mennesker. Nei, det vokser fortsatt, og det sier meg det til hvordan de har gjort noe riktig. Også veldig synd og god undervisning, men de sterkeste møtene, det var faktisk på hotellet. Og det å være til sides sammen med Jesus og bare ha fokusen og komme tilbake til den her den første kjærligheten igjen og igjen, man må på en måte tilbake dit hvor det første du tenker før du rekker å slå øyet er bare å Jesus, og det siste du visker før du ligger er bare å Jesus. Og liksom når hjertet er så vendt imot han, så har han en så åpen dør at han bare kan få lov til å gjøre det han vil. Så det har vært en veldig, veldig spesiell reise, og jeg har ingen anelse hva han har puttet inn, men jeg håper det at det kommer ut på et vis. På et eller annet vis, at noe av det som Gud har lagt inn, skal at jeg skal klare å formidle det, for det er alt vi får, det får vi for å gi. Og så spurte jeg ham da når vi hadde hva jeg skulle dele her, fordi at det er jo, ja, det er lurt å spørre da. Jesus, hva ønsker du for dette møtet? Hva ønsker du? Jeg har ikke noen prekenmappe, jeg drar ikke bare opp en gammel preken, men det er sånne ting som er det bare. Altså, jeg sånn, og jeg tenkte, jeg har lyst til å tale om det, og så har jeg lyst til å tale om det, og så tenkte jeg, nei, Gud, hva vil du at jeg skal snakke? Og så hører jeg bare at han sier at jeg vil du skal dele om mitt nærvær. Om nærværet. Guds tilstedeværelse, hans nærvær. Og så tenkte jeg, ja, men er det det igjen? Kan jeg liksom ikke, er det ikke noe annet? Altså, for meg så er det jo ikke noe annet. Jeg lever i det, jeg elsker meg, jeg nyter det, men det er noe, men ja, det er ikke alle som er der. Altså, det er ikke alle som er liksom, noen sier at ja, men jeg har lyst til å høre om Israel, jeg har lyst til å høre om emnet til, jeg har lyst til å høre om, ja, og jeg har lyst til å preke om det også. og tro det der, jeg kan det. Men den hellige ånden bare er der på og sier at nei, fortell om nærværet. Og, flere av dere har sikkert hørt at jeg hadde et veldig kraftig møte med Gud i 22. mars 2014. Jeg var en flink predikant, jeg hadde alt på
hos endelige kunder, liksom. Ja. Jeg var nok kjent i veldig mange fine kretser, og var liksom kremtoppen. Og så kom den helgen og slo meg fullstendig over henne. Så jeg mistet all stolthet, all verdighet, alt som jeg liksom på en måte, og jeg hadde ikke kontroll mer. Da var det han som hadde kontroll, og det ble en helt ny reise, en helt ny dimensjon for meg. Og når jeg da etter hvert begynte å preke, så var jeg ikke noe bedre til å preke. Jeg fikk det helt, og det var sikkert mye verre. Det er godt mulig å fortsette verre, men den hellige ånden kom og bare la sitt trykk på de tingene som ble sagt. Og det som skjedde var det at mennesker ble ført inn i Guds nærvære på en sånn måte at de ble helbredet. Fysisk, og også åndelig, men også sjelisk. Inne, når du er i hans nærvær, så er absolutt alt mulig. Når du beveger deg der hvor hans vilje skjer, der hvor hans ånd drar på deg, der hvor hans ånd beveger deg, det er da alt er mulig. Så det jeg tenker er at jeg kan ikke dra noen sted, men den hellige ånd kan dra deg og meg inn i en større bevissthet om hvem han er. Men for å komme dit så må du være sunn. For å komme dit så må du være tørst. Salig er de som hungrer. Salig er de som tørster. Salig. Og når vi har det så godt at vi slutter å hungre, vi slutter å være sultne. Vi bare går og lever og er, så er vi på et farlig sted. Du kan risikere at hvis du ikke husker å drikke, for eksempel, så vet du at du kan gå uten å spise, men uten å ta til deg væske, så blir du veldig syk, du blir dehydrert, og det er veldig farlig for hele kroppen, hele systemet, og sånn er det åndelig også. Og Jesus han sa, den som vil han komme til deg og drikke. Drikke. Jesus er opptatt av at vi skal komme til ham og drikke av ham hele tiden. Og det er sånn, ja, skal vi liksom bli fylt av den hellige ånd igjen og igjen? Og, ja, men du skjønner at den hellige ånd er nærmere. Det er Gud med oss, Immanuel. Det er paktsarken som kommer ned. Det er hele det hellige nærværet som er så enormt at folk kan ikke være i det nærværet uten at Gud overmanner dem fullstendig. Og i dette nærværet, det er der alt skjer. Det er når du kan sette deg ned ved hans føtter og bare være ansikt til ansikt med Jesus i hans nærvær. Det er da du hører. Det er da du får instrukser. Det er da du blir forandret på innsida. Det er da du får fred. Det er da du får sjelefred. Det er da det skjer noe med hele ditt vesen. Så det er det eneste som jeg tenker at om jeg skal kunne få gi noe som helst, så må det være nøklene til det å bare komme inn i hans nærvær. Det er det eneste som kan hjelpe oss i denne tida som er nå. For vi klarer ikke å vinne denne verden uten Guds hjelp. Jeg kan ikke overtale noen til å bli kristen. Jeg kan ikke overtale noen til å bli fylt av den hellige ånd, eller til å ta imot nådegavene, eller til å bli helbredet. Jeg kan ikke det. Jeg kan kanskje prate ganske godt, men jeg klarer ikke å overtale et menneske. Det er det kun Guds ånd som kan gjøre. Det er ingen annen vei enn at du selv får et møte med den levende Gud. Guds nærvær er jo selvfølgelig hellig av. Og jeg har lyst til å... Vi skal til Johannes evangelium kapittel 1.
kan ta fra vers 29. Johannes evangelium kapittel 1 fra vers 29. Og Johannes, da vi snakker om i dag, retter, se ham, altså Johannes, Jesus komme til seg og sier, se deg, Guds lam som bærer ditt verdens synd. Det var om ham jeg sa, etter meg kom det en mann som er kommet foran meg, fordi han var før meg. Og jeg kjente ham ikke, men for at han skulle åpenbares for Israel, derfor er jeg kommet og døper med vann. Johannes vitnet og sa, jeg har sett ånden komme ned som en due fra himmelen, og han ble over ham. Jeg kjente ham ikke, men han som sendte meg for å døpe med vann, han sa til meg, han du ser ånden komme ned og bli over, han er den som døper ned den hellige mann. Og jeg har sett det, og jeg har vitnet at han er Guds sønn. Han du ser ånden komme ned over og bli der. Vi kunne sikkert slått opp på flere steder der hvor Jesus var i Jordan og ble døpt, og det står for eksempel at når Jesus ble døpt, så åpnet himmelen seg. Og den hellige ånd kom ned som en due og ble over ham. Vi lever under en åpen himmel. Himmelen er åpnet da Jesus gikk og var lydig og gikk til Jordan og lot seg døpe, så åpnet hele himmelen seg en gang for alle, og det står ingen steder enn den er lukket. Så hvis du føler at du liksom, åh, himmelen er lukket, nei, den ble aldri lukket etter at Jesus kom. Den er åpen over ditt liv til enhver tid. Og hvis du tror at den er lukket på noe som helst vis, så er det en løgn. Og Jesus, han har ikke bare åpnet veien som gjennom inn til nådestolen og den, men hele himmelen er åpen over oss. Rett og slett. Men så kom da den hellige ånd og ble over ham. Altså den landet. Og det er med dette her med at når Guds nærvære, hele dette, denne tyngden av Guds herlighet, bare lå over Jesus, da begynte han, da ble han først drevet av ånden ut i ørkenen for å prøves. Guds nærvær gjør det med deg, skjønner du. Og det er litt sånn, folk liker ikke det. Ja, men nå skal vi liksom bare bli fylt med det hele, så skal alt bli så fantastisk, og alt skal være så herlig. Og når Guds ånd kommer, da skal vi bare ha, vi skal rulle til høyre, vi skal rulle til venstre, og vi skal bare være, ha gode følelser opp og ned og frem og tilbake. Nei, for at du tror av deg, den blir prøvd. Og når du har hatt sterke møter med Gud, så er det svært vanlig at du opplever at du går liksom rett opp, og så går jeg stund, og så går du rett i kjæren. Det er dårlige nyheter, det beklager jeg. Men da har du fått kraft nok til å stå igjennom. Da står du igjennom den vandringen, da står du igjennom. Og når den onde til slutt kommer da og prøver deg og sier at, ja, er du virkelig en Guds barn? Er du helt sikker på at du elsker Gud? Er du sikker på at du er det du sier deg at du må være? Da kan du bare svare med ordet og med den kraften som er gitt deg av den hellige. Den hellige ånd var ikke sånn at han måtte komme og gikk over Jesus. Ja, det var jo Jesus. Det var jo Jesus. Ja, men du er klar over at Jesus har flyttet inn og bor hos deg, i deg. Fader, sønn og hellige ånd har kommet for å ta bolig i oss. Og bli værende. Han sa, jeg skal aldri slippe deg, jeg skal aldri forlate deg. Det er ikke bare Jesus som sa det, det er Gud Faderen som sier det, men også om Helligånd. Han ønsker aldri å forlate deg, selv om du føler at Helligånd er langt bort og Guds nærvær er helt fjert. Så likevel så er han så nære at ved visken av hans navn så er han rett. Du kan kjenne ham med en eneste gang. Jeg stilte meg noen spørsmål. Jeg har gått coaching-skole, så jeg har antageligvis lært meg å stille spørsmål. Jeg tenkte, hvorfor i alle dager
absolutt alt sammen satte oss fri på korset. Det er nok, det er det ikke det. At blodet hans rant og satte oss totalt fri og renset oss en gang for alle. Er ikke det nok? Og ikke nok med at han døde, men han sto opp igjen på den tredje dag. Er ikke det nok? Det er nok, er det ikke det? Hvorfor er du da så opptatt av at vi skal ha Hellig Ånd oppå deg? Er det ikke nok det at vi tror på korset? Er det ikke nok at vi tror, ja, det holder det? Og be vår lille bønn og tenne vårt lille lys og ha det litt stille og rolig med Jesus. Det blir for mye støy med alt dette Hellig Ånds-greiene. Det er for mye uro. Det er for utfordrende. Det må jo være nok at jeg holder meg her ved korset. Jeg trenger jo ikke å gå videre ned i døden og opp igjen på andre siden. Og så gå videre inn og møte Hellig Ånd. Det trenger jeg vel ikke. Det er bare predikanter som trenger det. Er ikke det? Og så kan vi ha litt sånn herlig sånn Hellig Ånds-feeling en gang iblant på møtet. Men vi trenger ikke å bli fylt med Hellig Ånd og være bærer og nærvære vi. Trenger vi det? Det er jo fint for dem. Men ikke for meg. Fint for deg, Gesundfrid. Det er så herlig jeg tenkte det du. Ja. Men jeg vil ikke være sånn. Jeg vil ikke ha det der. Det er ikke for meg. Men Jesus underviste masse om Hellig Ånd. Hvorfor gjorde han det, hvis ikke vi trenger? Gud sendte sin Hellige Ånd med sol, brask og brann over vanlige folk. På pinsefestens dag. Kvinner, barn, bønder, prester, alle slags arbeidsfolk. 120 stykker på den øvre salen. Gud valgte å gi alle denne Hellige Ånd. Jeg trengte de dem da. Er det ikke nok? Men bare tro på korset og alt det. Men du skjønner at det er en sånn kamp om det her med at dette med den Hellige Ånd, fordi at alle ønsker å begrense, det er veldig fint med litt. Men du vet jo at Guds nærvær kommer uten begrensning. Når Gud sier ja, jeg vil ha dette i min hverdag, ikke bare på møte. Jeg vil ha dette i livet mitt, ikke bare på møte. Jeg vil ha dette som en drivkraft som gjør at jeg brenner, men jeg brenner ikke opp. Denne drivkraften som Gud faktisk er så opptatt av at vi skal ha, hvorfor er det sånn at vi holder tilbake og sier at ja, det er fint for dem? Det er denne kraften som fødte den radikale kirken. Det er denne kraften som bygger kirken. Det er denne kraften som bygger din tro. Det er denne kraften som berører menneskeliv. Det er denne kraften som er så enorm. Vi snakket med en i går. Jeg kan si det for at dere vet ikke hvem det er i det hele tatt. Vi var på, Bjørn og jeg, vi var bare på butikken og skulle handle litt mat og litt sånne ting, det er normalt. Så har det vært med det der neste samtalen som bare dukker opp. Så Bjørn han kommer i samtalen med en tidligere arbeidskollega. Og denne mannen, han stod en står i en forferdelig situasjon. Han, kona hans, har fått kreft. I mageregionen så ille at det kan ikke opereres, det kan ikke gjøres noe, det kan ikke fjerne, det er ingenting som kan gjøres, så hun blir sendt hjem for å dø. Han skulle hjem og forberede rommet og alt det her, sånn at familien skulle komme hjem, og han skulle få lov å være hjemme. Det var ingenting å gjøre av noe som er slag. Og det er forferdelig. Han fortalte det at nå var det snart 50 år siden de traff hverandre. Han hadde møtt henne når hun var 16,5 år, og de hadde delt livet siden den gang. Og det er altså så vondt å møte mennesker med en sånn, som står i en sånn situasjon. Men så hadde du det her med
kapittel 2. Peter taler til folket. Han gjentar en profeti, profeten Joel, fra vers 17. Det skal skje i de siste dager, sier Gud. Da vil jeg utgyte av min ånd over alt kjød. Alt kjød. Absolutt alt. Deres sønner og deres døtre skal tale profetiske ord. Deres unge menn skal se syner, og de gamle blant dere skal ha drømmer. Selv over mine treller og trellkvinner vil jeg i dagen utgjøre av min ånd, og de skal tale profetiske ord. Jeg skal gjøre under oppe på himmelen og tegn nede på jorden, blod, ild og røykskyer, og så videre, og så videre, og så videre. Hva er det som påkaller Herrens navn skal bli frelst? Denne profetien viser Guds hjerte og Guds ønske og Guds brann over å gi oss denne gaven av sitt nærvær ved den hellige ånd. Men hvis ikke vi vil ha det, hvis ikke vi tørster, hvis ikke vi hungrer, hvis ikke vi ønsker å ta det imot, så er det bare en profeti. Så er det bare, det er ikke noe sånn bare, det som skjer, det skjer, jeg kan ikke si det mer. Det er ikke noe skjebne, tror vi holder på med. Vi personlig må si ja takk til gaven på samme måte som vi gjør med frelse, på samme måte som vi gjør med alt annet. Så må vi tillate oss selv å si, Gud, jeg klarer ikke dette selv. Jeg klarer ikke, jeg har ikke det som trengs. Jeg ønsker å nå naboen, jeg ønsker å nå dem på jobben, jeg ønsker, men jeg har ikke det som trengs. Gud, hjelp meg! Gi meg din hellige ånd. Gi meg ditt nærvær, sånn at du kan bare tale gjennom meg inn i disse menneskene og inn i mitt liv og løse alle ting. Jeg må ha hellig ånd i dag. Hver dag. Hver dag. Jeg regner du ikke bare drikker vann hver søndag. Jeg håper du drikker litt hver dag. Om du ikke drikker vann da, det er jeg som ikke liker vann da, men et eller annet da. Gud ønsker å fylle kirkene med sitt nærvær, med sin person, med hele sin tyngde av sitt nærvær. Det står i Galaterbrevet, så står det masse, ikke sant, om hvordan Guds herlighet fylte tempelet, og det var fylt så helt til randen at folk ikke kunne klare å stå og gjøre tjeneste i det hele tatt når Guds herlighetssky kom. Tror du Gud gjør noe annet nå? Det er noe med det at Gud gjør som han vil, han. Men han vil veldig gjerne at vi skal samarbeide med. Han har ikke lyst til å trenge seg på. Men en dag må han bare ta i. Og filleriste oss hele gjengen. Og si hvor lenge. Hvor lenge skal dere vente før dere inntar landet? Hvor lenge skal dere vente før dere gjør det jeg har sagt? Gå ut og gjør alle folkeslag til mine disipler i det dere døper dem. Og lærer dem å holde alt jeg befalt. Det er ikke predikantenes jobb, det er alle vår. Det er vår jobb. Alle. Ansvarsfraskrivelse er det rett og slett. Nå er jeg litt hard, altså, men det er ansvarsfraskrivelse. Og legge det over på predikantene. Det er menigheten. Gjennom menigheten har han gitt mandat til å binde og til å løse, til å sette i frihet,
skal. Og jeg tenkte, hvordan skal jeg klare å komme meg dit uten at det liksom sniker meg dit? For jeg kjente at den hellige ånd var så sterk, og jeg hadde en jobb å gjøre. Jeg kan huske hvordan jeg klorer meg til rett, men Gud tenkte jeg så stor, liksom at se mennesker møter Gud. Det finnes ikke noe vakrere. Altså, han jo
ser at beina er som gelé, og det ser jo ikke pent ut. Men du vet noe vakkert her når det er Gud. Og jeg ser at han blir helt, altså Gud bare overdøver han så fullstendig og bader han i sin kjærlighet og sitt nærvær. Han blir så nedsenka i Guds nærvær at han er, at han bare, at det eneste han roper er bare, å Gud! Gud! Det er det eneste han er opptatt av. Jeg er ikke opptatt av liksom hva han har tenkt på. Ja, ja, den der døgn er den viktige lovsangslederen. Tenk hva folk syns her. Men han var bare oppslukt i Gud. Bare Gud! Og jeg kjente at den hellige ånd kom. Jeg var så glad at jeg satt. Fordi at jeg kjente den hellige ånd en buldre på innsida. Og jeg tenkte, Gud, jeg vil ha det! Jeg vil ha mer! Jeg vil ha enda mer! Jeg vil være enda verre! Og så tenkte jeg, men gudelang, tenk om det skjer på møte i Misjonskirken. Jesus, det har gått en omvei. Overskriften av en samaritanske kvinne, du har sikkert hørt om henne, kvinnen ved brønnen. Vi kan ta fra vers 6, for eksempel da. Det var Jakobs brønn. Jesus var trett etter vandringen, og satt nå der ved brønnen. Det var omkring den 6. time. Da kommer en kvinne fra Samaria for å dra opp vann. Jesus sier til henne, «Gi meg å drikke!» Disiplene hans var gått inn i byen for å kjøpe mat. Den samaritanske kvinnen sier til ham, «Hvordan kan du som er jøde be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke?» Jøder har nemlig ikke omgang med samaritanere. Jesus svarte og sa til henne, «Kjente du Guds gave? Og visste du hvem det er som sier deg, gi meg å drikke, så hadde du bedt ham, og han vil gi deg levende vann. Det som jeg kjente her, den her, kjente du Guds gave? Gud har ikke bare frelst deg. Han har ikke bare dødd for deg, gitt livet sitt for deg. Han har ikke bare dødd og stått opp igjen og alt det her. Han har ikke bare, men han kommer med denne gaven. Sitt eget nærvær. Og byr deg. Han sier først, gi meg å drikke. Han vil at du skal komme med det du har, og komme ham i møte, og dekke hans behov, for han tørster etter sjeler. Han sier først at han ønsker å ha noe ifra denne kvinnen, og så snur han det om. Om han fikk det vannet noen gang, det vet jeg ikke. Men jeg vet han ga sitt liv, sitt vann til denne kvinnen. Og dere, kjente du Guds gave? Kjente du Guds gave? Og visste du hvem som bød deg å drikke? Kjenner du Guds gave? Vet du hvem som byr deg å drikke i dag? Ja, men så fordi det passer ikke i dag, for du vet at jeg skal etterpå, så skal jeg sette på kaffen, og så har jeg det, og så har jeg det.
kraft til at du er den som kan velsigne i alle de miljøene du er i. Gi deg kraft til å be for den som, og du tenker, ja, men jeg tør ikke, det er jeg. Men du skjønner, når du har den hellige ånd over deg, og nærværet er over deg, så glemmer du det. Du glemmer helt bort at du ikke tør. Du trenger denne gaven. Du trenger å ha denne gaven. Ja, men så fordi jeg er åndsdøpt, du snakker ikke til meg nå. Jeg snakker ikke om å være åndsdøpt. Jeg snakker ikke om å være åndsdøpt og tale i tunge. Jeg snakker om å være fylt av han som er fyller alt i alle, og være fylt til randen, så at du er så fylt at det som flyter over er til alle andre. At det skal være strømmer av levende vann. Det skal ikke være bekker, det skal ikke være dråper. Det skal være strømmer av levende vann ifra ditt indre, som strømmer ut til en tørstende og døende verden. Verden dør der ute. Og ting skjer, og det skjer i hast. Og du kjenner det helt sikkert i din ånd, at det nærmer seg. Jesus kommer snart, men det skal skje i de siste dager, at, som Gud sier, at han vil utgyde av sin ånd over alt kjøp, ikke bare predikanter, eller de som har en lang tjeneste, en lang slag. Det er over alt kjøp. Det er mye kjøp i Guds menighet. Over alt kjøp. Over alt kjød. Guds ånd vil komme som en stormvind. Igjen vil han fylle alle lokalene. Igjen vil han fylle alle menneskene. Igjen vil han fylle alle sammen. Men hvor tørst er du? Er du tørst nok til å strekke deg ut og ta det? Er du tørst nok til å ikke bry deg om de som er ved siden av deg? Og si rett og slett at jeg må ha det her. Jeg vet ikke hvordan, men det er Gud som er kilden. Det er han som er kilden. Og det er noe sånn, hjelp meg, syndige menneske, for jeg klarer ikke dette her. Jeg klarer ikke i meg selv. Og er det noe jeg kjenner etter at jeg har vært i Kanada, så er det på den utrolige følelsen av at jeg er så ukvalifisert til det jeg skal gjøre. Jeg regner med at dere deler den følelsen med de fleste av dere. Vi kjenner oss så ukvalifisert til det oppdraget du har gitt. Men han har gitt oss gaven. Sitt nærvær. Sin hellige ånd. Du kan ikke klare dette her uten. Og du kan godt prøve. Men det hjelper ikke. Fordi at Guds ånd vil fosse frem. Det er som vi har snakket om her før, det er som om det er trykk på demningen. Det er som om alle disse bønnene har bare trykket og trykket på demningen. Vi har sett små sidringer, vi har sett små bekker, vi har sett noe sånn litt her og litt her. Men alle bønnene, alt dette her, du har bedt om vekkelser, er det med? Du har bedt om at mennesker skal bli frelst. Du har bedt om det her, ja. Og trykket på denne demningen er så voldsomt, og de sprekkene, de er så store, og dette kommer til å løsne. Og da spør jeg deg, er du med? For da nytter det ikke å protestere. Så kan du sitte der og vente på den, eller så kan du forberede deg og gjøre deg klar. Gud ønsker å utruste sin menighet med sånn kraft. At du kan få lov til å operere i visdomsord, i kunnskapsord, i det profetiske, i det å bli for syke, i det å sette mennesker fri fra lenker og bånd av forskjellige slag, i det å se inn i det åndelige. Vi trenger det nå, og det får du om du tar imot Guds gave. Hvis jeg kan ikke overtale deg, men jeg håper meg litt sulten. Jeg håper meg litt tørst. Tørst nok til å ikke bry deg om hva alle andre mener. Hva alle andre tenker. Den her den 22. mars, så var det akkurat som om sikringen bare gikk hos meg. Jeg brydde meg ikke noe om de
det så har det vært reise med nye runder og nye runder og nye runder med Gud, hvor du bare kjenner at du blir drivig. Ja. Det er gratis. Det er ikke noen fortjenestesmedalje. Men du trenger å være sulten og tørst. Hvis du er fornøyd der hvor du er, gitt deg en smak når du smaker og kjenner hans godhet på den måten der, så det gjør noe med deg. Jeg synes det er så herlig som Kåre sa om strikking. Jeg likte så godt det bildet der. Kåre klarer ikke noe firkanter, tydeligvis. Ikke noe skal være kantet, og ikke noe det skal være rundt, og det skal være lett å ha med å gjøre til det, hvis du vil ende opp i en rundning, i stedet for en firkant. Jeg tenker mange ganger, du tenker at det skal bli på en måte. Du tenker det skal være sånn, og det skal være slik. Og kanskje du egentlig starter opp med at du har tenkt å strikke en firkant, og så ender du opp med en eller annen merkelig sak som ikke var planlagt. Men la det bli sånn, det er en begynnelse, sant? Til deg, i stedet for at du trenger å løpe etter dem. Da er det en fryd, da er det en glede å gå med Gud.
Kjenner det, man tenker liksom sånn som vi har hørt folk bli døpt i den hellige ånd, at de gikk på tåspissen og kaklet i tunger i timen.
forskjellig, for det er mange av oss som opererer i veldig mye av det her, og det er helt naturlig for oss. Det har alltid vært naturlig, helt fra dag én. Men så er det ikke alle som kjenner at det her komfortabelt, og alle som synes dette er. Og vi er veldig forskjellige. Og jeg tror Gud hører veldig, altså den her, jeg synes det ropet her er mest representativt for så mange mennesker. For så mange av Guds folk som virkelig lengter, men de vet ikke hvordan. Det er sånn som jeg husker jeg sa, hvis jeg hadde sagt at jeg skulle klabbe rundt her fire ganger for at jeg skulle få det til, ja, så hadde krabba jeg. Ja, han hadde sagt at jeg skulle klatre ut av vinduet på stega, så jeg kunne til og med gjort det. Altså hvis jeg bare visst. Men det er å søke igjen og igjen og igjen. Og plutselig en dag, så er det bare gjennombrudd. Men det er første skrittet. Det er bare første trinnet. Så ikke slutt å søke. Ikke gjør det fordi at det er verdt det. For meg så, jeg hadde fest for 19 år siden, og jeg trodde liksom at ting var bra, men det hadde denne sulten på innsiden som bare gnog. Jeg kjente det der liksom, noe inni meg som bare ropte, og jeg følte meg som verdens mest elendige menneske som ikke fikk det til. Før plutselig så var det den dagen. For den dagen. Jeg hadde ingen anelse i forkant. Jeg hadde ingen anelse egentlig på noe som jeg synes. Men da var det tiden. Og det, jeg tror det at vi må bare forberede oss, bare søke. Fordi det så spesielt, han kommer snart. Og vi kan ikke erstatte Guds ånd med noe annet. Vi kan ikke erstatte med rutiner og alle sånne ting, for det er så fort at vi går i rutiner. Den eneste måten Israels folk overlevde på var å holde seg nær teltet, nær tabernaklet, nær å holde seg der. Og de som holdt seg på avstand, gikk det ikke så bra med. Så strekk deg inn i nærvær. Selv om du ikke vet hvordan, så be Jesus igjen. Hvordan? Vær som et barn og bare sier, skjønner ingenting hjemme. Det er ingen teknikker som kan få deg inn i det nærværet. Men det er som du sier, det er en gave. Akkurat som frelsen er en gave, det er ikke en følelse heller. Men disse tingene, det er faktisk en gave. Kjente du Guds gave? Visste du hvem som ba deg å drikke? Så fortsett. Ikke gi deg. Det er helt tydelig. Jeg kjenner den hele han bare er veldig tydelig på at den hungeren der, er det Gud som har lagt der. Det er ikke noe du har bestemt deg for. Det er ikke noe som noen har lagt ned. Det er noe som Gud har lagt der. Og Gud slår på det han legger ned i oss, selv om vi synes det tar fryktelig lang tid. Det er Gud som legger den trangen der, og Gud legger ikke ned der før vi skal ha det vondt. Han legger det fordi han ønsker å svare på det. Og når dette løsner, så vil det være en stor glede. Det vil være en stor glede. Er det flere som har noen kommentarer? Jeg liker det når vi har litt kommunikasjon, så det er helt topp. Rett og slett, jeg synes det er nydelig. Kåre. Jeg ruller et løp her for deg. Så langt unna, så vanskelig.